Ja, Leif Bjørnar Seppola. Hva betyr det for kvenforeningen at dere har fått fri av 80 gård? 80 dollar. For oss er jo det veldig viktig. Vi har da muligheten til å kunne ta vare på bygget på en annen måte og få finansiering av det vedlikeholdet som trengs av gården. Og vi kan også da ta og bruke mer ekstern arbeidskraft til å kunne få hjelp til å ta vare på det. Hvordan har dere jobbet med gården her etter at dere fikk ansvar for det? Det styret som sitter i dag begynte i 2016, og det første vi bestemte oss for var at vi skal prøve å få fred av Hottigården. Og vi har, alt arbeidet har vært innrettet på det at vi ønsker en fredning, og det innebærer av at det må være uendret, ikke forandre på noe. Ja. Og hvordan skal dere bruke denne gården i fremtiden? Vi ser det sånn at vi ønsker folk velkommen til å bruke gården mest mulig. Både hvis man ser et potensial for håndverkere for å kunne oppholde seg her på et eller annet vis, eller og vi ønsker å bruke den til skoler og barnehager som har en mulighet til å se hvordan livet har vært for alle sammen før i tida. Så den har en formidlingsarena og en bruksarena som bare fantasien setter grenser for, og som vi ønsker at folk skal benytte seg av. Det har jo vært en form for musikkfestival tidligere. Kan det bli aktuelt nå i fremtiden? Musikkfestival er helt innenfor det vi kan ha. Og, vi kan også ha for eksempel kurs i vedlikehold av gamle bygninger under ledelse av fagfolk på det området. Og sånne fagfolk har vi muligheten til å skaffe oss når vi har en fredning i bånd. Har dere noen umiddelbare planer for bruken i de månedene som kommer? Vi har tenkt å konferere noe med fylket, hva de ser som mest nødvendig å få gjort her. Og legge en plan ut fra det, for at de har laget en takst her på vegne av oss da, som ligger til grunn for fredningen, hvor alt er beskrevet og hvor forslag til tiltak er beskrevet, og der kan de da si hva prioritering man vil ha og hvordan finansieringen blir. Hvordan er du fornøyd med oppmøtet til dette arrangementet da? Fantastisk oppmøte. Det er midt i uka på en ørkendag, og en masse folk har kommet hit. Sangkor er nesten fulltallig, folk har tatt seg fri fra jobb. Stor stemning, langveisfarende fra Oslo. Helt topp. Og fint vær. Nydelig vær. Han trua med litt sånn sneeling her i stund, men så snudde det og ble blå himmel og sol.